bør det vinnes her mot jumbo-plasserte Sandnes Ulf. Og hvis vi... Ja, enkel oppskrift ifølge Håpnes. Først og fremst å ta den tøffe fighten som kommer til å bli i hver enkelt duell ute på banen her. Kan bli helt, helt avgjørende i dag, selvfølgelig. Det er glimrende slott som alltid, og det blir et kjempemulighet! Og det blir et scoring for Sandnes Ulf! Etter 40 sekunder, så er det i ledelsen! For en dødball fra Øby, det er perfekt slott! Og Braut bare styrer det ned i hjørnet! Og for en åpning! Fast her. Mange spillere i feltet, den chippes inn på bakre stolpe, og der sitter han! Og det er Ben Arfa! Og da er vi like langt, de svarer umiddelbart av oss! Ja, men her gjør han det igjen! Han sniker seg fri på bakre stolpe, perfekt slått inn, og headingen tilbake der innlegget kom fra! Han er et godt hodestøt! Men de ballen tilbake, og her kan det bli en mulighet. Ben Arfa på farten. Han har selvtillit nå, og klinker til, men treffer ikke godt nok denne gangen. Ben Arfa har blitt langt bedre til å forsvare seg i Sandnes Ulf. Her kan de komme på en overgangsmulighet med Medov, og så blir han tatt der av Andresen, men det er på ball. En dommer Sletner. Det er det klart vanskeligste motstanderen i det. Ben Arfa er veldig sent inne her, og skal vel ha det gule kortet. Målskåreren, ja, får det. En voldsom takling. Ja, Belly Månskere får den videre, og så blir han tatt. Og det samme gjør med Medov. Og det blir et gult kort her til Kukleci. Han banker til, og det er nære på. Han går for keeperhjørnet. God til å drible, slår inn her på bakre stolpe. Fantastisk innlegg og en fantastisk scoring! Og det er Noah Alexandersson! Og Moss har snudd det! Og det gjør han for å prikke dette innlegget her på foten til Alexandersson, som styrer den forbi Mbaye. Ja, for et legg! Og det gjorde de gnistrende godt. Og så målskred, sent inne, får det gule kortet. Sadiq Elmi blir liggende nede der. Så Thomas Myhre rasende også. Sterkt gjort av Krog, og her da Ben Arfa på farten. Og så er det nære på, de roter det ordentlig til for seg selv bak der. Så er Håpnes våken, er forslått inn på ny, men i nettveggen. Og det var det siste som skjedde i denne første omgangen. Dropp. Slår den på bakre stolpe, og det blir igjen kjempefarlig! Kukleci får stanget den unna. Akkurat stanget den unna. Øby med en ny dødball, og der er Eriksen! Han er foran frisparkkeeperen. Andresen kommer Håpnes rundt. Får chippet den inn! Oi, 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 for en mulighet! Og det er vel Mitche Mayonga, det. Gratis mulighet her, Mås. Mayonga med innlegg, og der! Og hvilken redning! Han er ikke helt over! Men for en mulighet for Noah Alexandersson! Fra Jakobsen kan det bli en kjempemulighet for Mås. Titter opp, finner Pedersen! Like utenfor! En meget god kontring fra Mås. Da tar de den her hurtig, det er en smart variant. Andresen! Ja, han går for skudd der, faktisk. Ja, for en variant! Noah Alexandersson! Svensken lurer den inn i nærmeste hjørne! Og sa det til Mbaye, du må være nøye med hvordan du stiller den muren her! Bøyer den rundt muren! Og vi ser det jo her! Ja! 3-2 over Sogndal. Kan selvfølgelig komme skåringer der, og det kan komme mer her også. Jakobsen, Pedersen! Der kommer han!
Sebastian Pedersen får skåringen sin! Og det er Jakobsen og Pedersen som finner hverandre. Og pang! Med venstre foten. Ja, den smaker så vanvittig godt for toppskåreren til Moss. Vi trenger en skåring lynkjapt nå, Sannes Ulf, for å ha noe som helst håp. Kleppa, han banker til, og det er et veldig godt treff. Men Eriksen, slå den inn. Og her da, ja, der må den sitte, og så... I aksjon med en eneste gang slår den motsatt, og har da Pedersen, og så i Sufi, og se på den, og se på den! For en måte å presentere seg på, og det er de første touchene han har. Se og nyte, folkens. Zidane finte her, heisan, og så iskald. På bakre stolpen er det Pedersen, og der... Ja, ah, der sitter 6! Der sitter nummer 6! Og det er Thomas Jakobsen! De har fått sett laget sitt. Skårer 6 mål her nå. Han styrer den lekkert inn. Vinner den. Og så spiller han inn til Isufi! Og så runder han keeper. Han har lyst på en ny kunstskåring. Blertonne Isufi. Og der blåser dommer Slettner av dette oppgjøret. Moss vinner 6-1 over Sandnes Ulf.